Hei, og velkommen til Supernytt. I dag så skal vi på Rikteatret. I dag er det premiere på Alibaba og de 40 røverne, og det spilles som Dukketeatret. Vil dere bli med? Kom igjen da! Hei. Nå har vi med oss Anniken og Eline. Gleder jeg til teatret? Ja. Hva synes du om teatret? Det er gøy. Timmer. Hva synes du er gøy med teater da? Ja, det er morsomt. Hvor befinner vi oss nå, Amanda? Vi befinner oss her i denne salen, der hvor de skal vise Alibaba og de 40 røverne. Ja. Jeg tror det blir ganske gøy. Det tror jeg også. Det er masse flott publikum. Nå sitter vi ved plassen vår, som vi har funnet. Og nå begynner snart forestillingen, og vi gleder oss kjempe mye til Alibaba og 40 røverne. Det er til og med spilt inn med dukke. Her ser vi scenen. Her ser vi sånn slags tre. Med litt sånn grønn greie på tre. Jeg lurer veldig på hva det er. Det får vi snart finne ut av, for nå straks begynner Alibaba og de 40 røverne. Fra Supernytt igjen. Her har vi da med oss Sara, som så på dette stykket. Hva syntes du om teatret? Jeg syntes det var fint. Er det noe mer du vil si? Jeg syntes det var veldig morsomt. Hva syntes du var best med stykket da? At vi ble kjærester. Syntes du det var best med bryllupet? Synes du det var gøy å få se på teatret, da? Ja. Synes du det var vanskelig? Fikk du ned deg alt de sa, da? Ja. Er du sikker? I hvert fall noe av det. Takk for deg. Hei, nå har jeg med meg Morgana her. Hva synes du om egentlig teatret? Jeg synes det er veldig gøy å spille teater. Det er veldig utfordrende og spennende. Hvor vanskelig å jobbe med det stykket du hadde nå? Det har vært ganske vanskelig, men det er også veldig gøy da. Hva synes du var best med hele stykket? Det beste med hele stykket? Jeg synes egentlig det var gøyest å få lov til å helle olje på alle røverne i kroppen. Tusen takk til deg. Nå er vi også etter teatret, og nå har vi med oss Magnus her også. Var det vanskelig å jobbe med lyset? Det er alltid vanskelig å jobbe med lys. Du må få ting til å se veldig fint ut, og så vil du gjerne skjule masse ting, og så er det ting du vil at publikum ikke skal se, så du må på en måte trikse litt grann for å få det så bra. Hva gjør du? Jeg er suffler, og det betyr at jeg sitter med manus, teksten til forestillingen, og hvis skuespillerne glemmer hva de skal si plutselig, så skal jeg rope ut en setning til dem, sånn at de kommer seg på sporet igjen. Det er spennende ut. Ja, det er gøy, så jeg har lært dem å lære seg teksten.
åpnet. Dukketeater. Jeg synes det veldig kjekt å jobbe med dere. Jeg synes de flinke, de som styrer dere. Det veldig gøy å jobbe med. Var det vanskelig å jobbe med stykket? Det var... Jeg kan fortelle hvordan jeg for eksempel jobbet med stykket. Ja. Det kan jeg ha med en dokke, og så skal det en for eksempel magedansdokke. Så tenkte jeg, hvordan skal man koreografere på hun her? Så jobbet vi sånn at hun improviserte, eller de to jentene som styrte, så dere så, de improviserte med denne dokka, og så filmet jeg dere sånn som dere gjør nå. Og så lagde jeg inn på maskinen, og så kunne jeg plukke og lage en dans på maskinen, faktisk. Så kunne jeg vise det til de etterpå. Så kult. Nå har vi med oss Ellen, som faktisk sjefen, og synes Jeg synes at Alibaba og de 40 røverne er et veldig spennende eventyr, og at det flotte dukker, og at det kjempespennende og kjempegøy. Det vanskelig å være sjefen, liksom? Ja, det jo et veldig stort ansvar å være sjefen for hele teatret, så jeg skal jo passe på at alle gjør jobbene sine, og det veldig, veldig mange som jobber for å lage en sånn forestilling, lage dukker og kulisser og tekst og alt sånt. Så har jeg selv spilt Morgana da jeg var ung. Så jeg kjenner stykket veldig godt. Synes du det gøy? Jeg synes det kjempegøy å jobbe med teater. Det det morsomste jobben man kan ha. Hva synes du om det beste med teater? Den forestillingen du så? Jeg veldig svak for det lille eselet da. Jeg synes det eselet så søtt. Så når eselet liksom bikker på hodet og blunker med øynene og Nå er vi her igjen, og hvis dere ser her, så er salen tom. Det fordi at teatret slutt. Hvis vi kan ta en liten lur her. På dukkene og hva som har skjedd. Så ser vi her. Hvert bryllup. Masse fine dukker. Vi skal se på hesten vi da. Her borte også. Ser her. Her er det faktisk de samme guttene. Det var gøy med teatret. Det var helt sykt gøy. Synes du det? Jeg synes det var kjempegøy, jeg også. Her har vi... Her har vi masse... Mat og frukt, og... Men de feiret fordi noen skulle ha bryllup. For eksempel den her hesten her, og det lille eselet her. Jeg synes det var penest av alle dykkene. Det veldig vanskelig. Jeg synes det var veldig godt laget. De har tid til å lage så mye. Jeg synes den eselen var litt søteste, tror jeg. Og den kona der, den med blå. Vi ser litt på henne. Det var det vi hadde bak kulissene denne gangen. Kanskje? Så får du se mer. Ha det! Supernytt. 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 Supernytt.